Her produserer vi flytende svinefôr av matrester som vi får inn fra restaurant, storkjøkken og butikk, og fra næringsmiddelindustri. Vi har beregnet slik at 3% kan være svinekjøtt som kommer inn med alle disse matrestene. Du sa jo at man kun brukte vegetabilsk fôr. Ja, jeg var nok litt unøyaktig der, fordi det er altså, regelverket er i ferd med å bli sånn. Men det er en overgangsfase nå hvor noe storkjøkkenavfall brukes fortsatt denne gjennom sterilisering og på en forsvarlig måte. Vi filmer jo det som vi ser. Ja. Hvorfor ble du litt sånn på her da, når du vil filme pølsene? Nei, jeg tror ikke vi kommenterer det. Jeg vil ikke kommentere det. Vi kutter ut det. Jeg vil ikke ta med det spørsmålet, for det er litt dumt. Da tror jeg vi fikk mer enn nok. Du kan korte mye på det. Ja. Jeg tror du skal ikke ta veldig mye om det der miljøforbiten og det der greiene der. Ikke fokusere på det. Ja. Altså, i EU er det forbudt, men det er to land som har fått dispensasjon. Det er Østerrike og Tyskland. Vi driver på den samme dispensasjonen, kan du godt kalle det, i samråd med myndighetene. Hvorfor holder vi på ikke de andre? Nå er EU sluttet, er det... Nei, altså, nå ikke du den mikrofonen på, så kan jeg jo si at dette er stort hull. Det er bare visvass. At gris ikke kan ete koteletter, det er sånn de har gjort i 150 år. Da finnes det ingen faglig begrunnelse på det der. Gjør ikke det? Nei. Men det er det jeg sa, så du aldri klarer å angripe. Det går på etikk. Innsamlingen av matrester, som per i dag er lovlig å gi til gris, som du og jeg sitter og spiser, det er et bedritent kapittel. Det ville være veldig ødeleggende for et vaklende innsamlingsapparat, hvis alt det som egentlig foregår kom fram, altså. Da ville folk rett og slett gå av hengselen, spør du meg. Men gris spiser gris? Gris spiser noe gris i dag. Ja. Dyrene som ender opp som kjøttprodukter i Gilde, det de spiser, det kan vi stole på, er helt fint. Ja, det skal man kunne stole på, ja. Det er ingen tvil om. Men jeg vet, her setter dere meg skikkelig forlegenhet, for dette er ikke mitt område, altså. Ok, nei, men da... Nei, altså, jeg blir litt sånn, for jeg, nå bare så jeg for meg også når dere kom til å klippe dette etterpå. For dere kom til å gå og reise dit ut og filme, og jeg har ingen peiling på hva som skjer der ute. Så er det helt avgjørende at du har tillit til de som produserer det. Ifølge de anerkjente samvirkeforskerne Brasta og Shedivi, går samvirkene videre over i en tredje fase i livssyklusmodellen. Det utvikles dominante konsern der markedslogikk og profitt er styrende kriterier. Man bygger ikke lenger landet. Man bygger såkalte sterke merkevarer. I regionene råder avmaktsfølelsen. Men samvirkekonsernene tviholder og massekommuniserer myten om at alt er som før. Det forsøk i hvert fall å gi skinn av at melk er slankende? Det er vel et skinn av... Altså det vi prøver å si er at det finnes studier nå, som er veldig gode studier, som kan gi sånne indikasjoner. Så det er altså noe i meieriprodukter kan se ut som faktisk gir positive effekter i forhold til overvekt. Vi kan da drive informasjonsvirksomhet og opplysningsvirksomhet basert på det vi kaller saklig og vitenskapelig grunnlag. Så vi er veldig opptatt av at det vi sier, det er etterrettelig. Jeg mener det er en måte å markedsføre meieriprodukter på, sånn som jeg oppfatter det. Hva er egentlig opplysningskontoret? Er det en nøytral statlig aktør? I prinsippet så er det det, ja. I prinsippet? Ja, det er det. De dekkes jo av de omsetningsmidlene som staten rår over.
Og det fondet forvaltes av noe som heter Omsetningsrådet, som består av representanter fra veldig mange departementer rundt i Norge. Det har vel mer og mindre vært en tradisjon for at den sentrale i Tine sitter i Omsetningsrådet. Opplysningskontoret for kjøtt er jo eid av Gilde. Ja, men det er ingen annerledes, det er veldig tette skott mellom oss i forhold til den kommunikasjonen der. Den blir likt gitt til alle kjøttleverandørene, og vi sitter også fysisk forholdsvis langt fra hverandre.